En gang for lenge siden, ja litt før jul i det herrens år 1991, ble barnehagen i Bergen invitert til å bli med og lage en liten pepperkakelandsby i galleriet. Og mange ble med, men ingen kunne den gangen ane at den skulle vokse år for år og bli til den største og flotteste pepperkakebyen i hele verden. Og at den også skulle inspirere barn og voksne i mange andre byer og bygder til å bake, pynte og glede seg sammen hvert år før jul. Dette er fortellingen om hvordan alle pepperkakebyers mor, eller far, blir til. Verdens største og flotteste pepperkakeby. I midten av november, vi hører det på byen. Vi ser det i avisen, og det er et deilig syn. Når adventstiden kommer, vi vet at det skal skje. Vi merker det på barna, og til slutt blir alle med. I pepperkakebyen står huset vårt på plass. Mellom hundrevis av venner, fra småhus til palass. Med seige menn og damer, og melding som glasur. Med fagerike blomster, og snor på sand på lur. Vi ser at han smiler, og alle har det bra. For pepperkakebyen, der vil vi gjerne ha. Og gjennom vår vandring, vi nyter hvert et steg. Den er det er kanskje ikke så viktig at pepperkakebyen i Bergen er verdens største. Kanskje er det viktigere at alle kan bli med og lage den. Uansett om man er liten eller stor, hvilke evner man har, hvor man kommer fra eller hva man tror på. Det viktigste er at den inspirerer, får folk til å komme sammen. At den gir sitt lille bidrag til fellesskap, glede og varme. At den tenner hjertevarme, lys og håp. Og får mange tusen øyne til å glitre og skinne. Og at den er med på å få den fine gamle byen vår til å leve. Også gjennom den lange, mørke årstiden. Når vi trenger å tenne alle de lys vi har. Men kanskje det beste med pepperkakebyen likevel er at den hjelper oss til å være gode mot hverandre. Og at alle de mange store og små som har skapt den og som besøker den, er med på å gi sitt lille bidrag til at barn som ikke har det så godt skal få hjelp til å få det litt bedre. Det lyser i stille grender av tindrende ljos i kveld, og tusende barnehender mot himmelen ljosa held.